Ja, da har jeg gleden av å ønske velkommen til det her orienteringsmøtet om Magnussen II-utvalgets prinsipper. Vi skal gjennom en dagsorden først, der vi sier litt innledningsvis nå, så skal vi ha en orientering etter hvert om Magnussen II-prinsippene. Kjell Solstad er navnet mitt. Jeg jobber daglig på Helse Midt-Norge RHF. Og så var det slik at denne orienteringen var egentlig planlagt å være til styret for Helse Midt-Norge. Så skjønte vi vel kanskje etter hvert at det var kanskje flere som var interessert i det her, så derfor så fant vi ut at det var lurt å ha dette digitale møtet da, som er åpent for alle. Det er vel også sånn at det kan ses i etterkant etter møtet, tror jeg, på YouTube. Til å hjelpe oss gjennom Magnussen-utvalgets prinsipper nå, så har vi invitert Kjartan Sarheim Antun fra SINTEF. Han var medlem i sekretariatet for Magnussen II-utvalget og gjorde jo analysene for utvalget. Så han har relativt god kunnskap på hva som var gjort og hvordan man tenkte etter hvert. Så etter at Kjartan har orientert oss litt bredt om utvalgsprinsippene her da, og hva de har gjort, så kommer jeg litt tilbake og snakker litt om hvordan arbeidet med det her foregår i Helse Midt-Norge. Så da sier jeg vær så god til deg, Kjartan. Takk skal du ha, Kjell. Jeg skal si litt om måten finansiering av regionene er satt opp på før Magnussen II-utvalget. Og skal jeg presentere også litt om detaljene i utvalget. Hva kom utvalget frem til? Innimellom kommer jeg kanskje til å si vi, men det er vel strengt talt de i utvalget. Skal jeg også vise resultatene vi kom til på analyser av behov og analyser av kostnader. Fra 1986 til 2001 så var det de frie fylkeskommunale inntektene som finansierte sykehus. Fylkene kunne selv bestemme hvor mye de ville bruke, og da var det statlig fordelingsnøkkel som ga dem inntekter. I slutten av den perioden i 1997 så ble aktivitetsbasert finansiering innført gradvis i Norge, og det tok unna en prosentvis andel av hovedstrømmene ut av denne basisfinansieringen. Etter sykehusreformen i 2002 så vurderte man at det var litt tidlig å kaste ut gammel inntektsfordeling, så man beholdt den, altså videreført bare den fylkeskommunale i de første tre årene. Men med en gang etter sykehusreformen så ble det nedsatt et offentlig utvalg ledet av Terje Hagen ved Universitetet i Oslo. I 2003 så kom deres offentlig utredning som anbefalt en ny finansiering av de regionale helseforetakene. Der ble det foreslått ulike fordelingsnøkler som ga et oppsett på hvordan man skulle fordele inntekter til de regionale helseforetakene. Den ble implementert gradvis fra og med 2005. Hovedtrekkene i den var at den skulle være behovsbasert og vise hvordan sammenhengen mellom behovet i befolkningen var knyttet til inntekter til de regionale helseforetakene. For somatikk for eksempel så var behov da i hovedsak bestemt som andel i ulike aldersgrupper. Man mente det best beskrev den ulike sykeligheten i de ulike regionene. I tillegg så ble det også foreslått et særskilt tillegg til Helse Nord, for man mente at der var det en del kostnadsulemper knyttet til blant annet lang reisetid og akuttsykehusfunksjoner, slike ting.
som ble innført etter hvert. Det møtte en del kritikk, denne inntektsfordelingen. Man mente at det var en ganske dramatisk skjevfordeling. Den fanget ikke godt nok opp de reelle kostnadsforskjellene og behovsforskjellene mellom regionene. Da ble det etter hvert satt ned et nytt utvalg, Magnussen-utvalget, som i 2008 la frem et nytt forslag til finansieringsmodell. Og hovedgrepet der er at man skiller mellom kostnadsnivået i regionene og behovet. Så at man antar at det er det samlede produktet av dette som bør finansieres. Slik at det ikke bare som en antakelse om at ja, det er alder som styrer alt, men kanskje noen regioner har strukturelle forskjeller som forklarer forskjeller i kostnadsnivå, slik at det også blir kompensert for. Det ble laget da en felles kostnadsnøkkel for alle tjenesteområder, slik at somatiske kostnader ble lagt til grunn for både somatikk og psykisk helsevern og rus. Dette ble ulikt implementert og tatt imot i de ulike regionene. Alle har modeller som måtte mer eller mindre bygge på samme logikk, men det er innført ganske ulikt. For eksempel i Sør-Øst så er det noen regionale oppgaver som holdes helt utenfor denne modellen og som direkte finansieres. I tillegg så er det gjort noen endringer i behovsmodellen. En av de mest kontroversielle tingene med Magnussen-utvalget var at man mente at klima og breddegrad hadde betydning for behovet for helsetjenester. Det tok medlemmer fra Sør-Øst dissens på, for de mente at det påvirket et ulikt behov innad i regionen. Så når de da skulle implementere sin egen modell, så tok de klimakriteriet ut av modellen, som et eksempel. I tillegg så har alle regionene en egen modell for prehospitale tjenester, og som avviker fra det nasjonale. At det enten datagrunnlaget er bedre, eller at man har lagt litt andre kriterier til grunn. Og stort sett så har alle regionene egne løsninger for interne gjestepasientstrømmer. I Helse Midt-Norge så ble en variant av Magnussen-modellen implementert fra og med 2012, og har gradvis utvidet seg til flere tjenesteområder, og siste bit falt på plass i 2019. Og i Helse Midt-Norge så er det da også en egen modell for prehospitale tjenester, og en egen kostnadsindeks. Helse Nord har en litt mer avvikende modell. Altså man følger litt den samme logikken, men det er mye større grad egne løsninger som bygger også på en del historiske kostnader. Etter det hadde gått 10 års tid fra den første Magnussen-utvalgsrapporten, så mente man at det var på tide å oppdatere litt. Mye har skjedd siden den første. Den var blant annet basert på data fra 2003 til 2005, så det var på en måte en gammel virkelighet man prøvde å finansiere. Og i tillegg så kan det jo ha skjedd ting. At det kan ha blitt skjevheter i demografien, i demografiutviklingen, i forholdet mellom de ulike kriteriene. Så det var tid for å prøve på nytt og beregne bedre. Det ble nedsatt et offentlig utvalg igjen, på nytt ledet av Magnussen. Og i 2019 så ble det lagt frem en offentlig utredning som legger frem en nytt forslag til finansieringsmodell. Og det er det som da blant annet blir kalt Magnussen 2-modellen. En av de største forskjellene på den gamle og nye er at vi har mye bedre datagrunnlag for å analysere sammenhengen mellom behov og kriterier. Vi har koblet data på individnivå mellom SSB og Norsk pasientregister, så man kan si noe om hva er det som forårsaker ulik grad av helsetjenesteforbruk mellom ulike individer. Og i motsetning til det første Magnussen-utvalget, så hadde vi nå også individdata for psykisk helsevern og rus.
slik at man kunne ha en bedre behovsmodell der for å si hva er det som faktisk forårsaker ulikheter i behov. I den første Magnussen-rapporten så ble det presentert kun kostnadsanalyser for somatikk. Det ble nå utbedret ved at vi prøvde å lage kostnadsanalyser for alle tjenesteområder. Både psykisk helsevern for voksne, barn, TSB, i tillegg til at vi prøvde også å gjøre det for ambulanse og pasienttransport. Magnussen II-utvalget foreslår også en del endringer når det gjelder finansiering av kapital, gjestepasientoppgjør og kompensasjon for bortfall av differensiert arbeidsgiveravgift. Det kommer jeg ikke til å si noe i detalj om nå, men man skal vite at der er det også noen endringer. For å få til å si noe om behovet for psykisk helsevern for voksne, så ble vi nødt til å slå sammen tjenesteområder, slik at psykisk helsevern for voksne blir tolket sammen med TSB, altså rusbehandling. Så i de figurerne jeg viser nå, så er det ikke skilt ut som en egen tjenesteområde. Vi vet at det er mange pasienter her som får behandling innenfor begge, og at det er mer likhet mellom de to enn i forhold til psykisk helsevern for barn og unge. Så er det også noen prinsipielle endringer i modellen. I Magnussen 1-modellen så laget man en ressursbehovsindeks, som var rett og slett at man laget et slags produkt av en kostnadsindeks og en behovsindeks, mens nå behandler vi kostnadsdelen av det adskilt, så at man trekker ut en viss del av det som skal fordeles, og fordeler etter kostnadsnøkler, og så blir resten fordelt etter behov. Det betyr at dem som har en høyere kostnadsnivå får først kompensert det, og så deretter så vil det justeres etter det behovet man har. Altså hvor behovet gjenspeiler befolkningen og sammensetningen av kommuner, mens kostnadsnivået er mer de strukturelle forholdene som foretakene ikke selv kan styre over. For å lage modellene så har vi hentet inn store mengder data fra Norsk pasientregister og Statistisk sentralbyrå, som er koblet. Og i analysene så tolker vi rett og slett forbruk av tjenester som behov. Det kan hende at det er en stor del udekket behov som vi da ikke måler. Og blant annet så ser vi i analysene tegn på at ikke-vestlige innvandrere har et underforbruk. Forbruket blir i somatikken målt som DRG-poeng per innbygger, mens i psykisk helsevern og rus så har vi det samme aktivitetsmålet, selv om det også brukes DRG til finansiering der. Derfor så har vi der konstruert et sånn vekta aktivitetsmål, slik at vi kan telle både liggedager og polikliniske konsultasjoner på en lik måte. Og så setter vi opp med alle de her dataene om mange millioner innbyggere over to år, setter opp et stort regnestykke for å rett og slett måle hva er sammenhengen mellom forbruket per individ og et stort utvalg av kriterier. Og da er det både opplysninger om den enkelte pasient og opplysninger om demografien i kommune, sosiale forhold, dødelighet og så videre. Og så sorterer vi alt det her, tar bort det som ikke er statistisk signifikant og kriterier som vi ikke har forutsett eller som peker litt feil vei. Og så slås det her sammen til behovsnøkler, slik at vi kan si at andel i aldersgruppa 0 til 5 år, 0 til 10 år, de skal telle så og så mye av behovet for helsetjenester. Og så vektes det her sammen til regionalt nivå, fordi Magnussen 2-modellen skal fordele inntekter mellom de fire regionale helseforetakene. Og da lager vi indekser som sier hvor forskjellig fra landsgjennomsnittet er den enkelte region. I somatikk så står vi igjen med da en rekke alderskriterier. Dødelighet, som vi ser sterkt påvirker behovet, slik at der hvor det er høyere dødelighet, så ser vi at det påvirker behov for helsetjenester.
andel på uføretrygd eller arbeidsavklaringspenger, sykemeldte og rett og slett å ikke være i arbeid i det hele tatt, det er ting som tydelig påvirker behovet for helsetjenester. Og en rekke andre sosiale forhold og demografiske forhold er undersøkt, men viser seg ikke å ha noe betydning for behovet. Og Helse Midt-Norge har en uendret indeks her fra Magnussen i enutvalget på 1,023, det vil si at man ligger 2,3% over landsgjennomsnittet. I psykisk helsevern for voksne og TSB, som også er en felles modell, så er det samme kriteriene som i somatikk, i tillegg til å være aleneforsørger, altså en enpersonfamilie. Ikke aleneforsørger, men også være alene, ugift, og hvorvidt man er sosialhjelpsmottakere, i tillegg til at arbeidsledighet i kommunen ser ut til å spille inn. Her får Helse Midt-Norge en behovsindeks på 0,983, som tyder på at man er da under landsgjennomsnittet. Det er ikke direkte sammenlignbart i forrige modell, men på neste slide skal vi se på hvordan utviklingen er. I psykisk helsevern for barn og unge så får man en litt annen modell, hvor aldersgruppa er viktig, og da er de yngste aldersgruppene, i tillegg til om barnet er på barnevernstiltak, om det bor med én foreldre, og andel sosialhjelpsmottakere i kommunen. Alt det har betydning for forbruk av psykisk helsevern for barn og unge. Og her ligger Helse Midt-Norge sin behovsindeks betydelig under det nasjonale. Hvis vi ser på somatikken først, så er det at både Helse Sør-Øst og Helse Midt-Norge er i praksis uendret fra Magnussen igjen. Men her er det en betydelig økning i Helse Vest og en nedgang i Helse Nord. Det skilles en kombinasjon av at noen nye kriterier er med, og det er noen av kriteriene fra Magnussen igjen som har falt ut, blant annet klimavariabelen. Og så er det rett og slett en endring i befolkningssammensetninga i perioden. Når det gjelder psykisk helsevern for voksne og TSB, så har jeg prøvd å vise her både de gamle behovsindeksene for psykisk helsevern for voksne og TSB, og sammenlignet dem med de nye. Så ser vi at her er det for det første veldig stor forskjell på de gamle behovsindeksene for psykisk helsevern for voksne og TSB. Hvor Midt-Norge lå lavt på begge to, og særlig på rus. Men at man ligger nå mye nærmere gjennomsnittet på 1. Så at man er nå ca. 1,7% under landsgjennomsnittet. Når det gjelder modellen i psykisk helsevern for barn og unge, så er den for så vidt veldig forskjellig hvilke kriterier som inngår mellom Magnussen 1 og 2, men resultatene er forholdsvis like. Det eneste store avviket er Helse Nord, som er en sterk økning. Det var behovsanalysene, og de fordeler ca. 98% av kostnadene i inntektsfordelingen, mens den siste delen er satt av til kostnadskomponenten, og størrelsen på den bestemmes av kostnadsindeksen på det relativt sett rimeligste helseregionen. For å lage kostnadsindekser så har vi hentet inn kostnader fra Samdata til pasientbehandling for årene 2015-2017. Og det eneste vi har gjort av tilpassingen der er at vi har justert forskningspoengene registrert på St. Olavs. For der er det på grunn av organiseringen mot NTNU, så er det en underrapportering av forskningspoengene ved St. Olavs. Så det ble besluttet å justere opp, og så beregner vi kostnadsnivået som kostnader i regionen, eller per foretak, per DRG-poeng i somatikken. Mens utenfor somatikken så har vi tilsvarende kostnader per vekte aktivitetsmål, som vi snakket om i behovsmodellen. Så her måler man da kostnader på 19 helseforetak, pluss de tre største private.
over 3 år, så vi har 66 målepunkter. Vi lager her også et regnestykke, en regresjonsmodell, for å måle sammenhengen mellom kostnader, for eksempel per DRG-poeng, og ulike kostnadsdrivere. Kostnadsdriverne her er, da har vi prøvd masse forskjellige ting, men det vi ender opp med i modellen er ting som, det som foretakene ikke kan påvirke selv. Sånn som for eksempel bosettingsmønster. Det skal jeg komme tilbake til snart. Ut fra resultatene her, så estimerer vi kostnadsnivået per helseforetak. Og sier at ja, det foretaket ligger 1% over det nasjonale snittet, og det ligger 1% under, og så summerer vi det her opp til regionalnivå. Og i tillegg da, så ble det besluttet i Magnussen II-utvalget å vekte inn faktiske kostnader. Den ble vektet inn med 25%, fordi vi antok, altså, det var en del ting som ikke forklares i modellene, og det er noe sånn restforklaringer som gjør at man vekter inn også historiske kostnader. Basert på dette så lages det kostnadsindekser på regionnivå. I somatikk så er det da, i den gamle Magnussen-utvalget så var det kun reistid som lå inn som kriterie. Nå er det flere som ligger inn. Det er også forskning, per DRG-poeng, utdanning og størrelse. Helse Midt-Norge får en marginalt lavere indeks nå, og det implementeres som sagt med 75% estimert kostnadsnivå og 25% faktisk kostnadsnivå. Når det gjelder psykisk helsevern for voksne og TSB, så endte man ikke opp med noen modell. Det vil si vi laget mange ulike kostnadsmodeller, men klarte ikke å finne én god modell som forklart godt nok av hva kostnadsvariasjonen skyldtes. Det ble da implementert, eller foreslått implementert, som 75% at det ikke er noen kostnadsforskjeller, og 25% faktisk kostnadsnivå. Her kom det også en liten bemerkning fra et mindretall i utvalget om at faktisk kostnadsnivå må tillegges mer vekt inn i psykisk helsevern. For Helse Midt-Norge så betyr det her en nedgang fra det som var somatikkostnadsnivået i Magnussen 1 på 1,02 til en ny estimert basert på psykisk helsevern og voksne til hver 99,8, altså 2 promille under det nasjonale snittet. Så når det gjelder psykisk helsevern for voksne, nei, for barn og unge, så endte man jo ikke opp med en modell i det hele tatt. Og det er ikke fordi at det ikke er forskjeller i kostnader, men vi ser at kostnadsforskjellene rett og slett er så store at vi finner ingenting som kan forklare det på en god måte. Så her velger man i stedet for å si at man tar inn noe faktisk, så sier man at her, her bør det ikke være noen forskjeller, og vi tror ikke nok på dataene til å måle hva forskjellene er. Derfor så får alle indeksen her 1, som sier at de er på landsgjennomsnittet. Når vi ser på kostnadsindeksene her, hvor den blå er dagens modell, det vil si Magnussen-utvalget sin. Og den brunsorte er den foreslått kostnadsindeks. Så ligger de for det meste ganske likt, men vi ser at Helse Nord har en betydelig forverring av gjennomsnittlig kostnadsnivå. Og det er ikke bare modellen som er sånn, men også det faktiske kostnadsnivået ved Helse Nord er betydelig høyere enn modellen foreslår. Når det gjelder psykisk helsevern for voksne og TSB, så var det jo en somatikkmodell som lå til grunn opprinnelig, som er den blå her, så den er ikke direkte sammenlignbar. Vi ser at kostnadsnivået faktisk er betydelig forskjellig. Sør-Øst ligger over, og Helse Vest ligger langt under. Mens her ligger Helse Midt-Norge ganske nært det nasjonale snittet. Når det gjelder psykisk helsevern for barn og unge, så endte man jo opp med å ikke ha noen modell i hele tatt. Derfor så er de foreslåtte kostnadsindeksene her alle sammen på 1,0. Men her ser vi at hvis vi måler det faktiske kostnadsnivået, så er det betydelig lavere enn landsgjennomsnittet i Helse Midt-Norge.
For å oppsummere omfordelingen her, så ser vi at for Helse Midt-Norge så øker behovsindeksene litt. Og det gjelder særlig da i psykisk helsevern for voksne og rus og barn og unge. Kostnadsindeksene går marginalt ned, mens på de andre mer prinsipielle delene av modellen, altså bortfall av kapitalfinansiering, endring av gjestepasientoppgjør mellom regioner og omlegging fra ressursbehovsindeks til kostnadskomponent, så får måte, Helse Midt-Norge mer fra de andre. I sum så ender man opp nesten i null i Helse Midt-Norge. Det foreslåtte omfordelingen er ned 1 million av en samlet fordeling på nesten 100 milliarder, så det blir veldig små endringer som er foreslått. De største endringene er i Helse Vest, hvor det er estimert en økning på 168 millioner, som er nesten 1% økning av bevilgningen. Da skal Kjell få ord igjen og si mer om regionen her. Ja, takk for det, Kjartan. Da skal jeg fortelle litt om hvordan vi jobber med det her nå i Helse Midt-Norge. Hvordan vi kan prøve å anvende noe av de prinsippene som som Kjartan har snakket om, på våre HF og våre HF-områder i Helse Midt-Norge. Jeg kommer ikke til å si noe om resultater og hvordan det her ser ut i Helse Midt-Norge nå. Kommer til å orientere om litt om bakgrunn, litt om mandatet som vi har fått for å jobbe med prosjektet, og litt om tid og organisering av arbeidet. Så kommer vi tilbake med hvordan det her vil bli seende ut etter hvert. De fleste har vel sikkert sett rapporten nå, men den ser noe sånn ut. Det utvalget som Kjartan har gjort analysene for. Det her handler jo primært om fordeling av penger mellom RHF-ene. Men analysene er jo gjort på HF-nivå og på i hvert fall muligheten til å aggregere seg på HF-områdenivå i de analysene som Kjartan har gjort. Sånn at for å hjelpe oss med det her, så trenger en ikke å gjøre nye analyser. En kan bruke det gjenbruk av de samme analysene som er gjort. Og så er de sammensatt på en litt annen måte, selvfølgelig. Ja, dette arbeidet det har jo sin bakgrunn i et styrevedtak i 2018, der det ble henstilt om at man måtte se på behovet for å endre vår inntektsfordelingsmodell i Helse Midt-Norge, når Magnussen II-utvalget ble publisert. Så det ble allerede den gangen foreslått at det måtte settes ned en arbeidsgruppe, og det har vi jo gjort, og så skal jeg snakke litt om hvordan arbeidet har vært så langt. Vi fikk jo et mandat for det her arbeidet. Det er som sagt, vi skal ta utgangspunkt i NOU-en fra Magnussen II, se om det er behov for å foreslå noen endringer i forhold til vår modell i dag. Allerede litt utifra hva Kjartan sa i stad, så kan det nå være grunn til å tro at det er kanskje lurt å se litt på de nye prinsippene. Vi kan også foreslå å fortsette å benytte deler av dagens modell. Det er fullt mulig. Og så må vi vurdere litt behovet for å gjøre andre analyser enn det som utvalget har gjort, og bruke andre data også enn det utvalgsarbeidet da, har gjort. Det får vi komme tilbake til med en senere anledning, hvordan vi har gjort sånne ting. Vi skal fortsatt ha en todelt finansiering i Helse Midt-Norge, en basisdel og en aktivitetsdel. Og så skal vi ikke se på systemet for investeringer. Det skal vi la ligge i bero. Og så må den nye modellen da, som dagens, være litt robust for endringer i
ISF-andelen da, som kan dukke opp selvfølgelig, det har vi ikke noen garantier for. Ja, og så er det å lage en modell som tar hensyn til de samme prinsippene som Kjartan snakket om i forhold til behovet i befolkningsområdene våre, eller HF-områdene våre i Helse Midt-Norge på den ene siden. Og så må vi samtidig også ta hensyn til hvordan driftsbetingelsene eller kostnadsulempene eller oppgavefordelingen er mellom HF-ene i Helse Midt-Norge også. Det er jo det som er prinsippene i det her, det er å si noe om behovet, og så er det å si noe om kostnadsforholdene til de HF-ene som tilbyr tjenester til oss. Ja, og vi må si noe om implementering også. Hvorfor inntektsfordelingsmodell? Det har jo Magnussen II-utvalget sagt noe om. Vi har jo behov for en inntektsfordelingsmodell for å kunne understøtte de målene som man har for helsetjenesten. Vi snakker om likeverdige tjenester, vi snakker om at det her inntektsfordelingsmodellen skal understøtte og sørge for ansvaret. Det har jo vært førende for hva Magnussen-utvalget har jobbet med. Og det handler jo om å gi hvert enkelt RHF, da, enten gjennom sine egne HF eller andres HF, og eventuelt private, til å gjøre det her, eller utføre det her tjenestene. Og i den fordelingen da, så er det prinsippet om at det skal tas hensyn til forskjeller i behov, og forskjeller i de driftsmessige betingelsene i regionene som har vært styrende. Det er sånn man har tenkt i Magnussen-utvalget, og som da Kjartan snakket om. Og det betyr i praksis at vi må identifisere hvilke forhold det er som har betydning for behovet i et område. Og så må vi være i stand til å regne ut eller kvantifisere effekten av forholdet på behovet. Derav disse behovsindeksene og den biten der. Og så gjelder det samme også på kostnadssiden. Vi må identifisere hvilke kostnader som, hvilke forhold, mener jeg, beklager, som har betydning for kostnadsnivået. Og så må man være i stand til å beregne effekten av det. Og har disse kostnadsindeksene som Kjartan har vist oss tidligere i dag. Og det er jo nøyaktig de prinsippene vi skal prøve å omsette i vår inntektsfordelingsmodell internt i vår region mellom våre HF. Da. Og så er det klart at det er jo en litt annen struktur og oppgavefordeling mellom HF-ene våre internt i Helse Midt-Norge enn det er mellom RHF-ene. Blant annet så må jo vi ta hensyn til at det er interne pasientstrømmer i Helse Midt-Norge mellom HF-ene våre, som utgjør et større volym andelsmessig av de samlede rammene våre enn det du vil ha mellom RHF-ene. Så det er jo en ting vi må ta hensyn til. Vi har jo vært i gang med arbeidet en periode nå. Vi startet vel i mars med selve arbeidet i den gruppa som jeg skal komme litt tilbake til. Det er laget en styringsgruppe for arbeidet som består av det regionale direktørmøtet, direktører på RHF-et, og vi har med oss konserntilsvalgte og konsernvernombud og representant fra regionalt brukerutvalg i styringsgruppa, sånn at vi har forankret det der det skal forankres. Vi har også hatt gleden av å ha en referansegruppe underveis i arbeidet her. Det har jo vært økonomidirektørmøte og fagdirektørmøte. Vi har hatt en referansegruppe i så langt. Og så har vi jo hatt gleden av å leie inn Kjartan som analysestøtte for oss. Så
Dere skjønner jo hvorfor at det har vært en viktig brikke å ha med seg i dette arbeidet. Det vi skal ha ut av arbeidsgruppa her nå i første omgang, det er jo å lage et notat som da skal foreslå en løsning for Helse Midt-Norge, da, hvordan vi kan omsette disse Magnussen II-prinsippene. Det skal da sendes etter hvert på høring ut til HF-ene, der vi vil ha tilbakemelding fra HF-ene. Og så er det da styret i Helse Midt-Norge som skal gjøre den endelige beslutninga av modell da, for Helse Midt-Norge. Arbeidsgruppa den ser sånn ut. Det er med representanter fra alle de berørte HF-ene. Vi har med folk fra RHF, og vi har faktisk også med en ekstern representant i arbeidsgruppa, Jorid Kalsted fra SINTEF. Hun var vel sekretariatsleder for det første Magnussen-utvalget, og som var medlem nå i Magnussen II-utvalget, så hun har jo en nyttig kunnskap i det her arbeidet her. Og så har vi nå, som sagt, engasjert Kjartan for å hjelpe oss med analysegrunnlaget litt her. Helt til slutt så tenkte jeg bare å si litt om hvordan tida ser ut da. Vi har jo kommet så langt i arbeidet at vi begynner å ha et utkast i hvert fall til en løsning. Vi skal ha et styringsgruppemøte i morgen, så der vi skal presentere et forslag da, så får vi se hva styringsgruppa gjør, om de vil anbefale at vi går videre til, eller anbefaler styret å sende det her på høring. Sånn tentativt så tror vi at vi skal få utsendt et høringsnotat imot slutten av oktober da. Det skal være en styrebehandling på det. Jeg husker ikke akkurat datum for styremøtet, men det er rundt den 20. oktober. Og vi ønsker oss da at HF-ene gir oss styrebehandlet høringssvar tilbake. Og så er det sånn da at det er Helse Midt-Norge som til slutt vedtar det nye forslaget til modellene når vi kommer så langt. Og etter planen, hvis det går som vi har tenkt, så skjer det vedtaket på styremøtet 17.12. da. Og så er det tenkt at den løsningen vi utarbeider, da, den skal implementeres for inntektsfordelingen for 2022 første gang. Så det er bare tida av veien. Det var i grunn det vi har tenkt å formidle til dere. Så da sier jeg takk for oppmerksomheten, og takk for oss.